Adam Hudich er på fisketur i provinsen Saskatchewan i Kanada, i det han legger merke til to ørner og deres reir. Det har derimot også en svartbjørn som klatrer opp i treet. This is the most fucking sickest thing ever, boys. Jesus Christ! Ørnene gjør det de kan for å få bjørnen ned fra treet, men etter 15 minutter med klatring når bjørnen toppen og tar med seg ørnungen. And that's a job well done. You've got to be fucking kidding me.